Ja. Eller bare å vinne. Så bra. Velkommen, Barte KWHR. Velkommen. I hvert fall én B. Småka mitt, så forsiktig. Pass på lang. Med en short. Alltid en offensiv short. Det er på kommer en offensiv her også. Noen som kan flashe short? Ja, jeg kan prøve. Han er litt sånn høyping nå. Hello. En er ramp. Da ja. Long. Nice. Helvete, jeg traff den en gang. Jeg legshotten en gang, han hadde 30 på minus. Nei, jeg ser ikke. Der. Ja, akkurat kjøpte. Skal vi ta en liten sånn der sleipen nå? Kan denne dør, kan vi tjene på det? Det finner ut. Det ligger i hvert fall en gunner i basen som vi lager. B er clear. Ingen B. Alle er lang, tenker jeg. Fast for rush nå. Nå kommer det. Som et tog. Eller den stacka feil sted da. Nei, helvete. Nå løper T-spawn, en er mid. Hva skjer? Kommer jeg til tunnel? Siste tunnel. Jeg vil gjøre det, herregud. Verdens dårlig spray. Det er noe svakhet jeg har, hvis jeg ser en person, nei to personer, så skyter jeg alltid midt imellom dem. Jeg er glad jeg ikke holdt på å gjøre det. I hvert fall en del løp inn i skuddet mitt. Jeg kunne fått en karriere, men... Ja, ja, dette går bra. En... Bare en over. Bare en. Han er bak Xboxen på platta. Fortsett ingen krysa. Det er klart. Har du vært å plente da? Det er også klart. Det er jo sånn A også. Det er klart. Herlig til å rushe om CV da. Jeg trekker. Ok, det er en favoritt. Ja, det er to på da. Det er fuglå, det er for smoke. Clemson så ikke så veldig lurt til nå. Hør du det, mørk, mørk. Du står liksom ikke i åpningen sett da. Ja, det er greit nok. En holder deg, men du står liksom midt i åpningen. Det er første gang du beskytter på, er der. Ja, men jeg trodde han stod i dark. Åja, nei, jeg gjorde ikke det. Nei, det var du. Jeg kom derfra, men... Det er et bra sted, det der. Er dark utgangen, eller er det inni der? Inni. Nei, for det er bare ikke å fortelle noen sin at jeg er litt inni. To over. Klør, klør, klør. Midt av det. Jeg var lite fokusert på denne kløinga.
Så er det jeg som bomba? Jeg er siste som skal den. Først er bra så. En blør. Fight. En CT. Da må du gå. En ramp. Så bommet jeg på den, vet du. Å, du som drapp meg. Det var pit. Siste... Nei, det er... Jo, siste. Den går av, ja. Jeg har faktisk prøvd Black Ops, jeg har det. Men... jeg synes det er litt sånn rotete. Jeg synes egentlig ikke kommer det ordentlig bra... Call of Duty-spill siden Modern Warfare. Warfare, et eller annet. Det synes jeg var veldig bra. Men toeren der også. Tre synes jeg ble alt for lik. Black Ops synes jeg er... Nei, det er ikke noe for meg. En low. Bare en? Men så klart, jeg skal spille det. Det kommer flere timer der, for å si sånn. Nå snakker jeg veldig fort. Jeg må begynne å snakke nå. En til kommer. Kom B. Dør eller vindu. Jeg snakker veldig fort. Jeg må begynne å lære meg å snakke litt mer rolig. Jeg trenger ikke stresse. Ui. En ting er veldig komisk. Jeg lærte meg først at jeg kan kaste granater sakte i CSGO. Når jeg var i Supreme. Jeg har alltid sett folk gjøre det sånn, jeg hadde aldri bry meg om det, men jeg lærte meg det først når jeg var i Supreme. Veldig sykt. Åh, det er mange kills å ta igjen. Jeg vet ikke om jeg gidder det. Hva er det om å stå opp nå? Kartel. Ja, det er samme her. Modern Warfare 2, M2. Det er akkurat sånn som meg, det. Han er low. RIP Karenems. Faen. Jeg tagget 44. Hva er det med bil? Han står vel, han står helt inn der. En midt. Flytt gjennom ruta. Og i bilen da. Han har flyttet der. Midt er short. Spreng tilbake til B med bomber. Oi. Nei! Gullbar, velkommen tilbake. Hvor er han? Sete. Ja, han står ikke sete akkurat, men står på mid sete. Ish. Nei, vi taper det. Vi taper. Jeg er lost. Det er gøy. Game over. Camo Creep. Gourmet. G, velkommen. Du skal ikke droppe meg av 16 000. Ja, det var sånn der ironisk. Ser du, jeg er alltid først? Jeg treffer huet, ja. Grunne, jeg er alltid først. Men det er pitt, tenkte jeg da. Jeg er ment, å assist. Han en tror jeg pusher long nå. Han bare får opp av pitt og gå mot. Da må du prøve. Det er varmt, tror jeg. Tror du? Jeg hadde ikke skadeskutten, jo. Nei, det er en short, vet du. Jeg har noe. Jeg går ikke på meg. Jeg ser for B. Han står oppe der, da. Sånn kan gå.
Plante mot short, ja. Han er pitt. Åh, short. Hæ? Er det på CT vi gjør det best, er det ikke da? Jo. Ja, vi burde egentlig bare... Nå kan jeg se taktikken min da. Nå kan jeg se på kills nå. Da løper jeg. Altså, vi har det. En til slow, BTB. Klokka 60. Skulle B være clear, tror jeg. Nei, det er open, open, sorry. Bort. Må jeg klare HS nå? På med skiten nå. Dukk opp, da. Jeg traff den. Skal jeg AWP på D? Ja, gå av du. Han er sikkert mid nå. Stå topp mid da. Flash ut mid. Over døra. Så løper du ut døra. Helt, nå skremmer jeg meg, Matte. Nå løper du fort. Jeg løper fort. Litt fortere. Nå stopper han her rampa bare. Puff. Han som drepte Estao, nå må du ta Heaven. Jeg vil se hvor han er først. Sett litt press på han. Kommer sikkert bare å bli kjemt dritten ut da. Ja, der. Nice. Nice. Ha, Klaus. Et troll. Hvor mye av da? Fem da? Enda fem. Oi. Teamiga. Sorry. Oh, no. Sorry. Det er vitt. Det er med Eko, man tror. Det er mange i kjort. Gjør du det med Eko nå? Ja. Mange krossa. Jeg så ikke etter rampeletter. Faen, jeg klarer ikke hit, ass. Det er større enn... Men i hvert fall han der, så kan vi prøve å stikke lang, da. Jeg står bak den boksen. Det er tønnen min, da. Tønnen der, da. Ja. Nydelig. Vi stikker av, da. Du har den bak deg. Nei. Jo. Den på B. Nei, det er en i nuben der. Nei, jeg snakket til Global, da. Han sitter der, der var han der. Den var mid. Global gikk B, og så stod han bak mot car. Han var mid, den gikk mot short. Smoke. Er den der? Han er lav, han. Nei, ett hit, så er han der. Bare pass på så han ikke dukker opp nede. Jeg må huske hvor du planter. Der, ja. Nice. Gjorde jeg. Nei. Jeg har gjort det mange ganger. Jeg plantet for lang, og bare, faen, hva er det jeg plantet for? Så da vinner vi. Det som jeg roper på å se til siden, hvis du... Jeg trenger ikke ro. Hvis du... Hvis du tar smoke på den ene stedet på A-site, så kan du se den ikke hvis du kommer langt. Mye råde steder. Ah, jeg er jo langt etter, Matte. To over.
på lån. Du var en close Xbox, sånn. Ringer bare, ja. Jeg så noe på mappen, jeg er sikkert decoy. Faen, hun gjemmer seg. Må være på en annen dæva, da, sånn. Det var slow low ut, da. Hvor er det en... Kommer to seter. Kommer en bak oss. En er oppe ramp nå. Ja, kommer en til. Pam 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 pam. Shit. Han har kommet ut. Han kom. Kommer nå. Minus 50. Nice. Nice. Så jeg glad på når jeg sa. Jeg har så runde dette. Nei, nå har ikke jeg runden min. Åh, ser du en som spiller hvert fall, slipper. Hvor mange som krosser? En. En. To. Tre. Å, fy faen da. Han er jo svettig, så jeg hittet han i hvert fall. Oi, jeg rusher inn. Sæv. Helvete! Han ene i hvert fall, han har minus 50. Så jeg får en assist. Der da. Nice. Nice. Så var den der ute. Lower. Fire elve mot elve elve. Hvem vinner? Stikk motsatt ut av seg. En med rasist. Jeg er redd, altså. Det var god tid, så... Vent til 20, så går du bort. Gjør det spenning ut av det. Vaksen da, han begynner å gå sakte ut da. Han begynner å gå sakte ut. Veldig sånn på A. Nei, han satt og ventet han. Jeg har hørt det. Ja, ja. Hva er neste? Jeg er eneste låner med P2000. Hva er livet? Det er short. Jeg kan bestemme meg M4 ANS eller M4A4. M4A4. Eller USB eller P2000. USB og M4A4. USB og S. Alt med S. Ja, alt med S. Ja, alle sammen kan short der. Fortsatt en mid. Det er bra at ingen hjelper meg av, da. Nå får vi fire stykker ned i middag. Oi, han står der, da. Hvordan er det nå? En der, vei. Jeg klarer ikke å hitte, altså. Hvorfor får vi fire stykker middag? Hvor går folk nå? Jeg pleier Erik B i hvert fall. Jeg er alltid B. Jeg pleier å gå B også, men jeg kan sikkert bytte. Nei, det er bare så, det. Hvor som helst. Roll del. Nei, samme for meg. Så jeg venter å se da.
Oi, mange flashland. Tre flashes, hører du? Der, kanskje. Lang. Alle lang. Er det alltid tre? Ja. Alle lang nå. Han ser jo ikke noe, eller hva? Hvor er det? Han må få sight over det da. De er samarbeidere i hvert fall. Kan ikke se, man. Nå må han så deg pike først igjen. Det er B, det er B. Faen. Kom igjen, løp nå. Det er middag, penig. Man kommer kniven med Ace, eller ikke? Ja, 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 helt klart. Jeg mener, 22 oppe. Det må vi kjøpe da. Nå starter vi igjen. Er det noe som gjest på? Nei. Ok. Har du satt på kaffen ennå? Nei, det er ikke kaffe, ja. Jeg har ikke satt på den. Ta deg Red Bull i stedet. Nei, det funker ikke. Ikke ble trøtt, ikke ble med walk-in. Det er godt da. Ja, det gjør det. Å, det er bek, fy faen. Hjem. Jeg er så død, ass. Nei, jeg fikk ikke nok her. Det som er at jeg kan ikke bruke noen penger. Hva skjer? Først så smører jeg til lampen. Og så skal jeg kjøpe meg et headset. Eller et nytt headset blir det. Jeg er så vidt, jeg. Det går inn 3, 2, 1. Man får bare på seg. Hit nok der. Ja, sight. Platte opp, platte opp, platte. Nice, det pluss. Du bare er den til, eller? Ja, det var kuler overalt. Du så på kartet, grant. Det var jo en til der. Pebbles Lyt, velkommen. Jeg så ikke du kom inn, eller? Det er flere ikke setter deg. Nei, resten er de som hilser på. Det er sandvasket begge to. Jeg kan droppe en, ja. Jeg hadde ikke tenkt, men... Takk. Bør holde mitt. Håper vi ikke rusher så mye under den, da. Powerpedda. Nei, jeg ser ingen. Men sitter og venter på taktikk da, vet du. Ja. Kommer på 1.15 eller noe. Kommer noe B. Lang. Det er lang. Ja. Fire in the hole. Ja, de trekk. Er det ikke B? Nei, lang. Nei. Folk mid. Ja, de smaker mid til B-en. Short. En. Ja! Da tror jeg på tre også på rann. Tre rett i knotten. Det var sight.
ut av det siste skuddet og ikke knotten. Begge, eller? Jeg har fått en. Nice. Let me get the fuss. Hey, så du? Du skriker ut, Ace. Nei. Som de gjør. Jeg synes det skjer så ofte, ja. Nei, nå må jeg få mer frags her, da. Jeg hitter faen ut en dritt. Skjæler. Jeg tror man ranket fortere opp når man var lav rank i mot spill mot høyre folk. Har de gjort noe kanskje med det, så det er ikke lettere å booste folk. Det er faen, så... Hva er det? Jeg måtte ha flere skudd, så hadde jeg tatt den siste her også. Åh, var det ikke noe på meg ute? Jeg løp halve klonen rundt, jeg prøvde ikke en... Du sa i sted at du ikke traff noen tenk, Pinter HD. Nå traff han, nå løp jo faen meg rett foran meg. Hadde jeg flere skudd, så hadde jeg tatt flere nå. Jeg tror ikke den kommer B med det første. Nei. Jeg tror den går til å komme short. Han følger seg der. Det er tre AWP-er i mid. Ja, han har det hjertet. Flash lang. Ja, en lang. Tagget opp for 70 HP. En pit eller combo? Ja, flash lang. Vi kom. Ja. Jeg booster opp dem. Jeg er nesten på site nå. Det er ikke noe ammo rebound. Bomber ligger. Jeg står to lang, vet du. En av min 64. Enten er det en av dem, kanskje er det to. Hvordan klarer han å se noe? Jeg så ikke noe jeg engang. Nei, du flasher baken. Hegem, halla. Så sykt, sykt irriterende. Droppe det, Mats. What? Nei, jeg kan kjøpe selv det. Jeg er scout. Nå tar jeg mid, tenker jeg. Ja, det står to der. Må jeg håpe. Sånn. Å fy faen. Ja, det var 10 av 10. Det er feil der. Det går bra. Opp der og hoppet, så bare pappa meg rett i. Nice. Oi! Ja. Han prefer dem, han. En lang. Han sikter på meg rett før jeg gikk til visste meg. Han topper min. En av deg som har jobb i morgen, eller? Nei, jeg er sykemeldt. Ja, det vet jeg jo. Det er short. Jep. Ikke se. Ja, den er lav. Åh, den kassa redde han så jævlig. Jævla tønnås. En på helt øverst der. En på close på site. Lys. Ja, vi har det her, vet du, gutta. Vi har det her. Ikke jinxen nå. Det er lost. Har vi kommet til å ha på? Nei, faen. Ikke sant? Kaste PC-en ut av huset. Hva gjør det? Ja. Skal jeg til å opp, Klums? Ja, altså, ikke fint. Åtte MVP, han begynner å bli noe. Ja, jeg kan sikkert bli noen, da. Jeg er ikke game of my life nå, i hvert fall. Skal vi klage? Jo.
Jeg er lost. Nei, så lenge vi vinner så er jeg fornøyd, ja. Du hadde litt høyre stats. Xbox. Nei, PC. Nice. Nå står vi og venter i apportalen. Det er nye apportalen. Jeg liker det egentlig, den fyrer A4-en litt også. Ja, bra. Må si det. Kan ikke prøve å bruke den neste game. Er det noen som dere har prøvd? Den er god til Jaron, du får ha en god kveld. Sove godt. Så høres vi. Danke, danke. Han har T-spawn. Han har T-spawn. Jeg har G35 i hvert fall. Hva da? Headset. Astro A50 er det som gjelder, vet du. Han burde på om Logitech G9-3. Tusen takk, Hegem. Tusen takk. Hva er det så for om G et eller annet? G9-30. G9-30? Ja. Ja, G4-30. Det skal være ganske greit. Er det trådløs, eller? Ja, det er trådløs og med ledning. Kan velge. Sånn, kan velge. Ikke når du kjøper det, men du kan velge underveis, liksom? Nei, det er mye pakka, det er sånn... Ok, sånn, ja. Det er gulla med tanke på om det er på LAN og sånne ting. Pelbis 13-7, tusen takk. Jeg slipper å ha sånn her. Han har litt minus. Der, ja. Hva er det så jævlig? Jeg er nødt til å ta oss. Jeg flasher av dem begge to. To sikker. Jeg hørte ikke så veldig mye. Det går greit. Jeg tror det er alt. Tusen takk. Så du titter så mye, altså. Du har så mye power. To stykker sight, eller short man. Hvor de kommer? Så bor de med. Hvordan var ikke det headshot? Kraftig. Fikk det på hodet. Nei faen, var ikke headshot engang. Nei. Jeg hadde jo skadet den, vet du. Assistene mine må jo vedlikeholdes. Jeg har noen 9 assist. Han traff henne litt gitt i hodet. Ja, det var merkelig ikke det var HS, jeg må si det. Lang. Da kommer de av. Jeg kommer siste igjen. Gjemmer seg sånn? Jeg tror du hadde gjort det også. Gjerne ikke en AP. Hva? Bomba han? Eller, han gjorde det da, men han er noe dum da. Nei, la meg få noen kills siste runde, gutta. Bare ta telle på. Kan vi alle gjemme oss i ZS-spawn, eller klanen har fått gjort noe? Ja, vi gjør det. Vi gjør bare feil, jeg. Vi gjør det. Vi sitter der. Smoke av ZS-spawn, og du gjemmer oss. Den er god. Ja, du står her til å få kills. Hvertfall er jeg. Fuck. Flashes inn i helvete, og... Det står der ennå. Hva ser du? Se devla, hva gjør dere da? Kom short, du må gå short da. Vi tar den da. Så borte da. Vi går opp da. Begynner å snike da. Å, vi får jo som en panik jo der da. Det er veldig gøy det der. Tror du assisten? Kom vi gjør det igjen? Hva faen? Hva var det? Nå fikk jeg ikke ut da. Nå skal dere ut i stedet. Lang. Lang. Nå, vent da. La han gå og drepe nå. Nei. Ja, jeg ranket opp da. Jeg ranker jo aldri opp, ja. Nei, jeg gjorde ikke det. Takk. Lover det, jeg ble på 4. Åh, ja, ja. Jeg tror jeg skulle rank opp noe, men nei da. Ikke heller. Jeg har ikke kills MP nå, si. Nei.
på ranking. Har vi sagt det? Det er bare tull. Bare tull som ikke, faen. Det går på win, uavgjort eller tap. Ja. Skal du være med på til? Jeg blir i hvert fall. Ja, gud faen. Må ikke spørre, du må trykke. Har frimordet dere, eller? Ja, jeg håper. Men jeg sa to, da. Hva sa du? Var det du skal på skolen? Ja. Ja, var det på jobb to? Da, chill. Jeg har ikke jobbet så lenge, altså. Jeg har ikke gjort noe verdt. Så der har vi en DMG inn i bildet her. Wow. Nei, Matti skulle starte en boosterservice her. Hva sa du? Boosterservice? Boosterservice, da kanskje til den. Ja, ja. Matti, vær så god. Men ta kjapt ut på toalettet, jeg, for litt vann. Be right back. Fuck meg der, for jeg hadde ikke annet litt livet sitt. Oi! Hva hadde jeg spilt imot deg med i sted? Han suger møkk. Han hadde spilt imot deg før... Før du kom, så hadde du han på laget. Da jeg begynte å se på streamen, ja. Femmel. Er du sikker på at det er han, da? Jeg kan sjekke profilen hans. Vi ser. Nei, var jeg ikke samme person? Ja, venn, der er skyle rore vegen, der ich glaven bin en downrunk. Ben kaven dank ich ruensanne. Ja. Hvis han snakker ikke engelsk på channel, kjenner du? Nei, det var det ikke. Ostvon, ja. Og sånn igjen. Det er umulig å treffe OSPS-serveren her. 64 tykk. Ha fy faen, nei, det er ikke så faen han er. Tilbake. Sekunder, da rakker det fint da. Nothing XO, holda. Matte? Abedas. Hallo. Jeg får vondt i hånden da, jeg vet. Jeg har ikke drapet meg med husarmen da. Det hadde vært jævla kjett. Jeg kjenner det faktisk. Skjøyte den bra, eller? Nei. Jo! Hvordan går det i kvellingen? Jævlig bra med AP. Eller ostvån heter det. Går det, alle? Ja. Fuck my life, vet du noe faktisk. Med benker. Akkurat nå benker jeg jævla lite. Jeg trener bare med mannholder. På grunn av skulderskade fra før, ja. Heller skal han kanskje begynne å benke noe snart. Men med manualer. Eller hantler, som også mange kaller det. Ja, det er søt. Så... Åh, dere altså. Dritunger! Nei, ja. Nei, ja, 56 i hver hånd, i hvert fall. Flaks, ja. Når dere rush, i hvert fall. MS Viker, holde. Ja, ja. Det var vår, det. Nå gjorde vi livet litt bedre i dag. Vi må tenke sånn.
Ja, må gjøre det. Tenk om vi taper nå. Tenk om vi taper nå. Men tenk om vi taper nå. Vi taper 16 dager nå. Ja, da går jeg og legger meg. Da ligger jeg opp livet, altså. Men så dyrer jeg ikke til Silver igjen. Hassan står etter, eller? Oi. Nei, ikke noe duels. Det har jeg ikke brukt før, faktisk. Hvordan? Oi, ja, det gikk fort. Jeg tog det nå. Knebøy, jeg har kneskade. Så der har jeg ligget på 120-140 kanskje. Markløft har jeg 180. Jeg er ikke den som bare trenger ting, det er ikke jeg. Å, feil da. Forresten da, ding nå da. Jævla maskin, ass. Faen da. Yes da. Markandu, halla! Hvordan står det til? Så mange som har våknet om natta. Litt imponert, ja. Da er MP9 våknet. Tenk på tida. Klokka går. Det er alltid etter. Takk. Run, Forrest, run. Nesten da. Døgnet litt med, ja. Den er gull. Den er gull. Sier jo vi bør ta opp 16-0. Jep. Jeg er lost. Nei, vi har jo alltid gjort det. Hvert eneste game jeg har spilt under, så har vi tapt de første tre rundene da. Taper. Pistole, ja. Da må vi legge til nummer etterpå. Jeg har ikke fått til å bytte navnet på poenget enda. Du tror best Ego Boost, så får du faktisk... Nå er det siste jeg har lært meg å bruke. Bruke hva for noe? Ja, det er bare å sitte på huet med første kula. En lung, han bare står her på hjørnet. Alt handler om huet. Det å treffe da. Det gjør det. På. Hvordan? Alt bæringen. Jeg har byttet på før i kveld da, må si det. Jeg spiller jævlig dårlig nå. Men vent, det kommer seg. Det kommer seg. Oi, helveste. Oi, ja. Nå da, skal vi ta den. Nå starter. Jeg blir sliten av den der support-skytinga, jeg. Jeg har ikke hatt ett game nå under 10 assist. 16-0, gutt, ja. Neida, se nå. Det er oss, ja. Avvik 3 poeng til alle. Så bra spiller de. Oi, det var alle sammen samtidig over dem. 3 stykker. Pass på lower. Høys. Eller kan de trakk? Det vet vi ikke. Alt er jo fett. Det er smoke her. Stille der. Ja, det er en lower. Ja, det er lower. Jeg sa jo det. Er det AWP overalt der, eller? Ja. Jeg tror man har valgt klassisk der, ja. Dight. Nice. AWP'en står fortsatt. Ja, long og sight. Får du pikka den, da? En er long. Å, fy faen. Det var lucky shot, altså. Jeg hoppet, og så så jeg noen annen deg. Kom om, bare blå. Blå. Åh, så klart var det en til der. Jeg stemmer for at dere går B nå. Det er setten altså, kanskje. Han er rett under nede på der, han er ikke slow. Jeg tror det er lav. Det er med meg bombe. Excite, halve. Jeg bomber. Velkommen skal du være. Lagbar! Hæ? Er
fjerne setene, altså. Vent da, faen hvor jeg skal stå, altså. Jeg er redd for hvor faen jeg... Skal vi prøve? Kommer en dør. Hors. Nei, venter. Hallo, Frank! Hallo, snakk ba! Venter noen på? Dark? Hallo, Frank, er du oppe så sent du også? Det er jo flere folk våkner på natta, gjennom på dagen. Gjem deg, gjem deg. Oi, jeg datt ned. Fitt da. Ah, der kom han. Nei! Nei, jeg sluttet å skute. Du skulle ikke skyte, du skulle vente. Han har 10 liv. Jeg sluttet. Se, nå kommer det 16-0, 16-0. Ah, det er bare min feil, men jeg pika tilbake. Du aldri har pika. Nei, sorry. Digg da. Det er digg. Nå må jeg leave i game, og så kan dere surrende, kappa kappa. Nei. Yeah, right. Surrender ikke noe her. Da vinner så mange fire kontens. Alt går an. Det er alltid en sjanse tilbake. Jeg har ikke tapt før det er 16. 16, nei. Du har ikke tapt før du ikke har vunnet. Nei. Hvor langt? Jeg vet ikke hvordan jeg skal si det. Har du flash? Har du flash, Lilla? Ja. Flash over døra. Rasj, rasj, rasj. Rassøk. Long over. Er det noe oppsår? Å, herregud. Tusen takk, jeg må svige! Prøv å stille, man skal prøve å stille, ikke snakke tynn. Så lenge det går. Hva skal jeg gjøre da? Er du som carry oss nå, så... Enn så lenge. Oi, helvete. Der var den. Gå plant. Gå plant, da. Jeg har operert den. Jeg har fjernet en del av kragebeinet. Så jeg skjærte litt av kragebeinet. I AC-leddet, som den så fint heter. Skal vi finne på noe da? Silver er jo drømmestedet å være. Ikke tafe. Gå lang. 16-0. Nei! Jeg kjøpte feil åpen. Da blir det farlig. Kjøpte feil åpen. Må ha mot åpen, gutt. Never get down. Åh, av eller annet. Stå på hjørnet. Stå på hjørnet og piker hele tiden. Faen! Det er noe sånn. Nei, gjør du feil? Vi prøver. Skal pikke en igjen nå? Går jeg på hjørnet. Er det en low res? Han er på site. Har det kommet så langt allerede? Det er i hvert fall to mid, eller en lower, og en mid. Hitte... Nei, minus 87 da, eller? Hitter han til bak der, tror jeg? Eller ikke? Han er på en rubjørne. Han kommer nå. Nice. Lang. Det fikk jeg. Jeg er ikke på jobb. Jeg jobber jo vanligvis på en tid her. Men ja, jeg er sykemeldt i 5 uker til nå.
Nei gutta, nå må dere støtte opp der. Jeg kan ikke... Var det jeg sier? Jeg var... Var det jeg sa? Det går ikke. Let's go, my brothers! Det går jo rett igjen, vet du. Pebbles. Halla. Velkommen tilbaks. Skal du liksom blokkere meg der, eller? Vi ikke bevege meg ene veien, ikke andre veien. Door er den? Ja. Jeg flasher meg selv ut, ja. Det er sånn midt på det, du flasher, ja. Hvor er den? Grønne bombe. Nei, det har ikke skjedd. Jeg treffer ikke. Utav en liten. Pass på darknoen nå. Jeg tror ikke det var dark. Jeg var mid. Jeg vet ikke hvor han kom fra, men. Million dollar arm, halve. Jeg vil ikke si for sikkert det er flashen der. Skal jeg smoke i tunnel? Ja, han kom i tunnel. Fort. Ikke peek, han venter på deg. Løp, hopp til platå. Her? Hopp til platå nå. Ja, at vi tappte der. Ja, vi mistet mange gode runder. Vi har det. Bare på at dere hoppet ned til setes på den første runden. Ja, det var det. I hvert fall tre av dem. Jeg løper langt nå. Nei. Gutta, gutta, gutta. Gå igjen med dette. Vinner. Gjør du dropp eller gutt min? Ja, dropp du. Vær så god. Eller ikke, ta det. Ja. En low mid. Han setter jo opp på minus. Går du ut i lane? Nei, jeg var litt kjøpte. Kan du seriøst? Kan du delta? Ja. Seriøst var det dere? 54. Hva faen? Det er bare surrender da. Ja, lyver du først da? Nei. Parapampam. Jeg liker at DMG er som carry også. Det er stilet. Gjerne serveren. Jeg har sett på det. Skal rapportere den. Report server. Report server, for jeg klarer ikke å gjøre en dritt. Det er noe å treffe der. Hvor mange winstreak har vi hatt hittil da? Det er nesten litt synd å tape noen. Er vel tre? Nei, jo. Tre, nei. Fire, fem. Nei, helt siden vi startet i dag. Uten meg, tenker jeg på. Ja, sånn ja. Rip. Fire win, tie, tie, win. Hvor mange games er det som vi taper da? Det er jo uendelig mange. Og 20 meg i fred. Nei, vi må jo få en siste før jeg legger meg. Fipp, vi må ha mange. Nettopp, det er bare ikke legge seg det. Skal du ta mange til? Hæ? Det er bare ikke legge seg det. Ja. Altså, det er faktisk den en gang, for jeg klarer ikke å komme og stå på morgenen. Vi har tre stykker som hopper over til meg. Ja, de pusher inn. En er inne i småken, da, altså. Hvorfor faen pusher du den? Det er long, og siste er long, jeg tar gått til fire. Han er på han. Er det bare en? Han går blant det. Nå skal vi ikke tape den her. Ingen. CP tar gått til fire nå, tror jeg. Går alle på med dæla. Akkurat som i stad. I stad rushet alle sammen for å få en kill, og så døde alle sammen.
Du har ikke russer i panna med. Pass på nå, Matte. Ligger han så rett der, da. Jeg glober han står der. Åh, oh, så nærme. Glober han står der. Ser du den ikke? Hvor? Du sikter på han. Der! Det er sikkert topp mitt da. Her overlever man faktisk hvis på bomba sprenger. Kan vi se på bomba eksplodere? Det er det ikke noen som vet. Nå er vi bra, nå er vi bra. Oh. Hey, gutta, ligger det spinbotten din? Jeg får dropp. Noen har... Ta den der. Er ikke lett å droppe. Den så ikke for noe, Frank. Beklager. Skal jeg prøve å spille med 99 cents? Nei, jeg klarer ikke. Fy faen. Jogen, velkommen tilbake. Spilte mye Hans-Etten siste. Nei, jeg har ikke spilt så mye generelt, egentlig. Jeg har spilt veldig mye Fallout. Så jeg har hatt en uke litt mindre spilling, på grunn av operasjon og litt sånne ting. Og nå... Blå Hans-Etten og CS en del. En god del. Erik, hvor er den? Så treffer den meg! Nei, ikke den. Jeg er sånn siste mann ut døra. Har vi siten her? Hvorfor har jeg ikke noen smoke av døra forresten enda? Det er ingen som har. Jeg har. Jo, folk har smoke og ingen har gått på løpet og plante. Jo lenger du venter her, jo større sånn at de kommer sammen der. 1 minus 73, minus 43. Den tilgjengelig. Det er 3-4, vet du. Nå kommer jeg som du ser det der. Han er nede. Han siste er minus 43. Men hvorfor løpet dere ikke bare rett inn og smoke og planta? Alle sammen stod bare og ventet på at alle skulle komme tilbake? Jeg vet ikke hva jeg tenkte, jeg bare tenkte noen skulle smoke, så jeg bare ventet. Jeg tenkte at, vet du hva faen det er. Ta. Ja, det vet jeg jo. Ja, men vi så dumme runder. Ja, vi taper jo den der åpenlyst vinne. Jeg er bare happy for at det ikke var Chase Bull, jeg. Altså, jeg har en runde på. Vi har lagt en runde med dem. Nå da, nå må du vinne. Er det en på side, kan du? Ikke sant. Det er kjedelig. Følg den oppover. Det er kjedelig å komme seg dit til man blir god. Samle i HN-setten. Skal han bli god der, må han jo dive. I starten, ikke sitte og campe i buska, men bare gå rett på skyte, gå rett på skyte, så man lærer seg liksom skytinga da. Royal. O, Aknor. Halla, velkommen skal du være. Jeg er Matti. Hva for noe? Vi er Global. Ja. Ja, og? Spiller dårlig. Ja, og? Vi er dårlig. Ja, det vet jeg. Pass på lower, jeg tror... Vi må gå fort da nå, fort da. Fort da, alle sammen. Jeg er seriøs. Og så plante bomba. Grønn plante bomba. Jeg blir skutt på et eller annet sted. Jeg vet ikke hvor. Short. Short av og til. Nei, det står en... Det står en pit. Av og til, short. Av og til, short. Short tagget. 56. Der fikk jeg han på... Pit. Kom igjen til. Nede, nede, nede. Nei, lang. Faen. Jævlig bra. Vi tar resten nå. Jeg skiter dreit meg. Det er det beste. Ditt life. Nei, hva faen er det jeg driver med nå? Den er blåsingen. Skjønner ikke jeg puster og blåser og... Jeg må se på pusset, ikke så gøy. Altså, ikke voice pass over.
Ingen som passet ut? Ikke gå solo da, vi går sammen. Blad for noen gunner hvis de tar igjen. Og så klarer jeg ikke å hitte en jævla dritt. Hødder du med trynet mitt? Ja, båten da. Skal vi gå B da? Kjør på B. Ta bakholdsene greier. Nei, vi går av, vi går av, vi går av. Nei, det er en midt system. Alla flashbar. Nå snakker jeg ingen. Hva er det? Hallo. Hallo. Hva er det du vil for noe? Tar vi resten nå, så blir det enkel vinn. Men en tror jeg chase da. Eller to. Jeg kan gå og gjøre det. Sånn jeg kan save våpen. Se på den awesome trickshoten her da. Jeg tror også at jeg glemte sitt. Åh, jeg synes jeg så noe der med. Ja, jeg så noe. Åh, bra det da. Ingen gunner. Det var ingen gunner der. Det er vel litt rart. Synes jeg så noe? Jeg kunne tenkt meg en liten gunner. Nei, jeg så våpen. Det er litt det her. Hey gutta, nå skal jeg drepe dem på... Tekne i basen. Perfekt. Drepe dem som passer over. Tekne her. Ja, pass på deg. Skade noen. Smoke i hjørnet der. En nederst. En nederst. Veldig dumt å legge den midt i åpningen. En er car. Han rusher da. En er car, tagget 74 på lang. På lang? Ja. Men han er på site nå, tror jeg. Han har skalt. Men hvorfor... Jeg skjønte ikke helt denne. Det er en på høyre siden, og den treffer 27. Gå sett. Når jeg dropper bomo ut, da plaffer den. Der kom Clumsy inn igjen nå. Han er jo midt i game. Got perks. Jeg hørte det på det, for jeg sa at jeg var helt tappet. Da var Meko igjen da, tenker jeg. Jaja, vi tar siste runde da. Ja, da gikk det bra likevel. Nei, nei, det går så... Jinx, jinx, jinx. Nei, jeg måtte bare våkne. Nei, jeg må hente monster snart, så våkner jeg om. Jeg var litt trøtt på starten. Sult. Ingen kryssa. En kryssa. Careful lower. En lower. En nøppel, mener jeg. Med gunner. Venstre eller høyre? Ta en der car, jeg er drit. Høyre. Høyre side. Han er altså lower nå. Ikke enda lenger. Åh. Han er trappa, tenker jeg. Går lang, eller? Ja, alle sammen er lang. Vi prøver det. Alle sammen da. Det er en bil. Det er en bil, ass. Det er kast fire. En sight low. Ja, hva faen, en pit på bak dere. Nå i helvete. Er du seger? Titt på. Kort. Kort. Jeg suger meg av på å se der. Nei, han bare venter. Vent, Karin kommer snart. Eller, nei, han ligger på toppen, ligger på... Ja, han startet høyre. Åh, så du. Han hoppet ned, hoppet ned, hoppet ned. Nei. Ja, ja, bra. Easy life. Sånn 6 runder på rad, da tar vi rett nå da. Ja, ja. Det gjør vi. Yeah.
Hvorfor det går, da? God helva. Hvorfor det går? Ta short igjen, jeg. Ikke 4B denne gangen, da. Jeg går... jeg går B. Gå inn på B med en gang. Jeg kan titte midt i to sekunder. Sindre, halla, velkommen til kanalen. Nok, nok. Sindre, SS. Hvor er dere? Nobody. Lang. Lang. Trakk på dem, kanskje? De er back. En trakk. Ok, roter tilbake nå. Ja. Kjenner sikkert det short. En top mid. Top mid. Og så er det en som kommer der nede. Nei, så står han bak døra der! Ingen som gjør det lenger! Hallo, quick hand. Nei, jeg har... opprekt kragebeinet. Jeg har fjernet en del av beinet. Fordi jeg har fått ut av ledd, og så kom det ikke helt riktig på plass eller noe sånt. Så... X-Hops, hallo. Så jeg måtte ta da og operere. Da kuttet meg en del av beinet, så jeg får løpt å holde meg høyt nok da, uten at det smeller og vondt. Vi går sammen, og så dreper dere hele greia. Han lette meg nøyde først. Så går vi. Alle håg går. En på langsida. Hvor langs på den da? Jeg vet ikke faen, jeg. Nei, ikke er kul. På site, på site, på site. Save USB. Ah, 5-7. Gå på. Det var ikke noe valg. Det er ikke noe. Jeg er venn, mamma. Joe! Hvordan går det, folkens? Rushet vi, ja. Vi hadde ikke noe valg. Tror du vi lærte fra terror? Nei, vi har ikke noe valg. Du tror det. Det var min skyld. Det var faktisk min skyld. Han trua meg. Ja, det var... det var ikke så veldig godt. Det er ikke noe å få det ut av ledd, der du gjorde det. Det er 2 års ventetida på å bli... på å få operasjon. Ja, så kommer det en lang... eller å bli operert. Men nå skal det være bra i løpet av 5 uker til, da. Ish. Bare for sånn at du kan... faen, jeg klarer ikke det. Gjøre normale ting. Her, nå taper vi igjen. Global har fortsatt uten, så jeg er fornøyd. Hva er det som er målet mitt? Han kommer. Neida. Nei, Matti, nå må du våkne. Kom an. Ja, jeg vet, de heter Monster. Jeg vet ikke når du skal rekke å gjøre det. Da må vi vinne. B, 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 B. Nei, B, altså. Forklart. Ja, men da tar Global alt, da. Eller... dere? Nei. Det var nesten, da. Jeg tror du tar en kjær bak... oi, da var det 2 sekunder med en gang der. En vindu. Jeg kommer... nei, klemse dør så fort. Ja, du rekker det. Bare løp. Ja, her går jeg. Til tjau. Hva? Nei, det rekker ikke. Det rekker jo ikke. Kjøp! Jeg shoppet bil, ja. Har du wireless headset-to, eller? Hvem? Du er hjemme ved knivet. Ja, jeg har det, jo. Astro har 50. Bare plugget ut og var klar. Hæ? Bare plugget ut og var klar. Ja. Steps lang. Hjemme bak. Shit. Flashback. Vi står på lag. Vi gjør det. Bare vent. Så du venter på tida, så kommer de. Mid doors. Gjør du mot midden her? Vet ikke.
Jeg synes jeg har noe som gikk lov, jeg. Nei, B. Nei, ja, han er på. Alle dager. Altså, bombe! Fy faen. Flasher, ikke se inn. Ja, jeg er små. Jeg går inn nå. Gå inn. Ja, mørk. Fett. Mørk fortsatt. Begge, eller? En mørk. Bak. Nei, jeg synes du har jo sett... Bak. Det er ikke vinden vår. Yes. Ja, ja. Vi force. Nei. Nei, jeg er ikke nytt. Vent en rundt. Move it, move it! Nede i lang mørk. Jeg er lange. Han har ikke hatt i snus, vet du. Nå. Nå smeller det. På HN? Jeg skal ikke ha 50 kills nå. Det er halvert. På HN føler jeg ikke bruker pistolet, hadde jeg. Faen, han har jævlig tagget han inn der, altså. Da oppe, jeg tar noe. Han der nærmest, da. Det er like den som er veldig rask å skyte av 15 kuler. Den er liten, tror jeg. Ja, fy faen. Nei, ja. Ah, det er boss igjen, ja. Han prøver pikk for å få våpen. Han sprang om mid. En pixel anbefaler jeg ikke å bruke. Hva sa du? Han sprang mid short. Yep. Free music for loot. Jeg har short. En short? Du må plante. Ja, jeg har en save. Save deg, jeg trenger ikke noen save her. Nei! Hva faen er det for? Ni opp Arne igjen. Han løper ned nå. Spiller du H1-setten du, eller? Det er sykt gøy. Havuppe ligger der. Han der hva? Ja, du vet jo han har ni opp jo. Han driver. Nå smeller det her. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Banther Halla. Eller Banther, jeg vet ikke hvordan uttaler det. Men velkommen skal du være uansett. Å herregud. Det er egentlig. Åh, fucking hell. Alve pit. Alve pit. To personer lang. Kommer blant. Bomba ligger. Liste av, tror jeg. Minus 22. Da gjemmer jeg. Hvordan? Hvor? Da er det ikke push, gutta. Ja, Globo ligger fortsatt under meg, så. Han kommer her. Han kommer. Hvor? Lover. Nei. Oi, hysj. Det var feil. Nice. Det var ikke lovlig, gutta. Det var nesten. Oi, oi, oi! Ah, stemmer. Nei, det anbefaler mest er egentlig bare ikke fokusere på å vinne i starten. Men, Jogen, hallo, velkommen. Det anbefaler er at du starter egentlig med å hoppe ned i fallskjerm, finne et våpen, løpe og drepe første person du ser, og fortsette sånn hele tiden.
Det er det jeg gjorde. Du har ikke sjans til å lære deg ordentlig aimingen her. Aimingen er ikke like CS, så... Men du kommer fort inn i det. Og hvor høyt du skal sikte. Nå har du heller sånn litt nye patchen da, som gjør at du ser mer blod når du først treffer dem. Midt i B. En window. En door. Jeg burde ha treff. Bak. Jeg fikk i hvert fall to av dem. Jeg vet ingenting hva skjedde, jeg trodde bare han skulle holde mitt. Det var dark, tror jeg. Nice. Oi, legg som faen, ja. Merkelig rush om han det. Jeg vet det. Jeg må få også stelle det. Jeg synes i hvert fall ultimatsensen jeg bruker, når du går inn på options, så kan du velge sensitivity på input eller noe sånt. Sette den på 0,24, og så på 0,50 til vanlig. Det er en grei aim. Det er på mitt tips. Og så, du hjelper alt. Sikte og alt mulig, helt likt. Og jobbe seg frem derfra. 3, 2, 1. Kan holde midd, ja. Jeg kan prøve. Er det noen vann? Ja, kan pike, så... Spiller det. Traff du? Ja, traff, ja. Ja, jeg er bomma. Aldri opp, ja. Du bare rotater? Bomma var. Bomba var? Nice. Bare gå inn på site. Du må holde site, B-site også. Ikke stikke ut fra site. Jeg bare gikk til mitt og sjekke. Jo, det var så lite. Helvete! Det er en til på lang. Pitt? Da står den mid-doors. Nei. Kommer den, da? Jeg har ikke noen våpen, i hvert fall. Åh, han var tidlig. Det er short. I dag. Det er ingen short. Folk i dag. Helse som begynner her. Nice. Nice. Bomba, nice. Vegg. Nice. Antips kan du da? Jo, lær deg kartet. Det er alt for meg å bore enn alle nøkkeltingene spawner. Jeg har fått Red Bull, så nå klarer jeg ting. Få fly litt da. Sånn som Billy, det er veldig viktig å ha i spillet. Ta ut plugger når det... Jeg legger noe heldig hus av rampen. Skru på tab, så kan du gå inn i options på bilen. Ta ut plugger. Bare hold sånn vi gjorde den, så går det... Sparking plugs. De er kjekk å få ut. Veldig bra. Når du ikke kjører bilen selv. Da kan du ikke stjæle bilen fra deg. Lang, ja. Mye rart. Mye stave. Nice. Han hoppet ned mid. Hvorfor hadde rart vis? Bomba mid. Hei, lang. Mid lang. Det er aldri titter lang. En short. Ja, to lang, en short. Lang kommer nå, rusha den. Jeg har 54. Kommer nå. Long. Har du krysset over? Nei, jeg har vært til høyre. Du gjør den der, sånn. Han har fortsatt en som har 54, han siste. Han var der han nå. Også det. Prøv å stikke B. Bytte våpen. Løp B. Er det? Ja, og løp B, løp B, løp B. Bytte lang M4. Sakte. Gjorde den her? Ja, jeg tror han stod der og pika. Såg sånn ut. Hvor venter du ikke pik? 15 sekker. Ja. Fy faen. Ble trollet. Han så deg løpe over. Han løper lang. Han var tagget. Ha.
Gutta, jeg er så ferdig, ass. Hva er pre-fire? Må gå på, tida. Altså, sitan der, ass. Jeg hadde ikke noe valg egentlig da. Jeg vil egentlig øve på deathmatches. Det er egentlig det aimen du må få opp. Og smokes. Aim og smoke. Nå skal det, ja. Hvis jeg, det vanskeligste jeg lærer seg egentlig i starten er jo Quitter Heist, Halla. Det viktigste... Oi, det er jo nye masse cash, jeg. Egentlig, du kan fint klare det. Du kan ikke være så veldig god med aimen, så lenge du kan bruke grenades. Nades kan være så viktig i et spill. Du to stykker nå? Hvis du kan bare smoke riktig, flashe riktig, alt sånne ting. En lover. Til lag nå. Lover dark. Da klarer det mest av seg selv. Var det collateral, eller? En upper. Jeg går middag. Høyre eller mest av det dark? Lang. Bombeland. Hittet en. Mange der? Men faen, man lover bare hopper og tapper meg i fyr. Hittet en. En til venstre der. Heks til venstre der, kniven. Nice. Så var den bak meg? Jeg trodde du sitter bak meg. Nei. Jaja, så lenge aimen er der, så kommer man lengst med det. Har man god aim, så kommer man lengst med det. Spreng opp mot her. Ikke springe, gå. Jo, han hadde ikke bomba. Det er god nok hos planter. Ta pistol. Hopp, no scope opp igjen da. Nice! Hoppa nesten hjertet ut av ledd der. Fy faen hvor dårlig jeg spiller nå om dagen. Eller nå. Men faen er det å sparke katten til den? Ligger du der da? Oh my god! Jeg er snill en pus. Jeg håper drit på meg, for det er så mjukt. Gå vekk. Jeg vet, det er også det, ja, stemmer. Ja. Han hadde også aim-maps. Det er ganske greit. Flash B. Dripper flash B. Fikk. Nei, mid. Kommer ut. Venstre. Sett det. Helvete, var den... Han kommer fra ingen steder, jo. Det er bare enig, da. Det er veng ut, da. Alt presset på klemse nå. Noble, jeg over deg igjen. Inni en diffuse med smoke. Han sitter... Står du oppi der, du? Han sagt, sagt, sagt. Han sagt. Back og sagt. Nice! Ninja diffuse, kom inn, kom inn. Smoke, jeg tar. E på bomba en gang, jo. Hehehe, ikke se opp på diffusen. Kanskje klarer vi gjort da, kanskje. Ja, ja. Du er på. Er det en ingen? Det var som hadde AP. Ellers så, en ett tap i dag må vel kanskje være akseptabelt også. Nei. Nei. Nope. Jeg kan noe tap. Jeg vinner eller forskjell. AP er noe tapere. Ikke sant? Vi er bare vinnere, jeg er ikke. Jo. Gjennom flash. Axe, confirmed. Oi, mid. Er ikke det i mid? Ja. Han var på cat, tror jeg. Og smoke.
Helt smukt bedre. Eko. Han er igjen, hadde noe annet våpen. Han er så low, han. To hit, 44 damage. Det er lattelig. Det er short. Xbox. Å fy faen. Det er fucked. To short. Ja da. Jeg må dig round, altså. Nei. Det er fordi jeg gjør det jeg skal gjøre. Du D-ranker ikke noe, du. Nei. Nå skal jeg ta monster. Ville flere matcher, klokka er tre, gutta. Nei, jeg kan vel ta en til, vel? Klokka blir seks, så kan du begynne å si det. Er ikke det alle gamene sier da? Jeg kan vel ta en til, vel? Det er alltid en til. Ja, alltid en til. Helt til jeg plutselig så slår det opp hjernen din. Å faen. Det har vært lite drops på de rundene, for å se det sånn. Det har ikke vært noen drops, har du ikke? Det er vel det er makslimit i uka. Du bare kan droppe fem per person eller noe sånt i uka. At du har fått en eller noe. Droppe hva da? Drops i spill. Dragon Lords. Ja, ikke sant. Max 5 uker, det kunne jeg klart å leve på. Skal du ha mat nå, eller kan du ha nytt nå, eller? Kompisen var ikke faen min med $15 og vant 8. 8000. Det er ikke feil. Nei. Ikke med 2, vant 250. Åh. Åh, har du ikke gjort noe, altså? Nei. 8000 dollar har ikke gjort noe. 8000 dollar? Fy faen. Ikke bra drømme, eller høy? Ikke sant. Go, go, go. Nå vinner vi. Nå har vi sett noe. $8000 er ca. $69000. Da hadde... Da hadde oppe taket, altså. Nei, det er ikke $8000. Jeg tror mer på 8000 norske kroner. Når du ga to. Ja. Da fikk du gratis en trading, ja. Ja. Det var en type som glemte å legge en knifeen din. Og så hadde den 4000 i skins. To sånne. Kroner. To sånne. Ja. Jeg skal klare deg sånn litt rundt til. Jeg fikk knifeen nå. Fikk faen at jeg tenkte noe. Nei, det går. Oi da. Og så var det denne. Det flikkes ryd. Hør nå, folkens, hør nå. Vet du hva? Jeg hater det. Jeg vet helt rett med redd. Et helt et? Hæ? Et helt? Jeg er helt brett med redd at jeg har 3-4 stykker eller sånn. Helt brett med monsteret. Her og et helt et på jobb. Ja. Nå er det noen som skiter, så er det Crystal i hvert fall. Vackbam fra før. Skiter han? Han har vackbam fra før også. Skal ikke forundre meg. Once a cheater, always a cheater. Yes. Var det en backfan en gang, men da hacka jeg ikke da. Eller spør du en 18 short, jeg. Skal jeg gå B? Jeg går short denne runden her, da. Jeg tar mid etter det her. Det er jo ikke sikkert nå.
Sulten eller kvalm? Ja, de kommer mid. Topp mid. Short. At ikke han døde? Må kanskje treffe huet først. Han er low. To short. Eller to korta. Bomba en droppad. Men faen at... Jeg er oppgitt av meg selv. Fuck it. Kort. Hvis det er kort. Nice! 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 140 kills nå med strats hjertet. Sånn gillar jeg med. Åh. Åh, fy faen. Nå skal dere bestille pizza til meg. Nå? Ja. Du skal ikke komme hit med kebab? Ja. Fra Balkan? Jeg skal komme med kebab til deg, du med pizza til meg. Den er ikke fair, ass. Nå skal jeg hjelpe. Jeg har kebab. Pizza er best, da. Nei, god løgn. Nei, jeg har slett pizza. Du spiser pizza hver dag, ja. Hele tiden. Vent. Når du spiser, jobber overtid, så får du det hver eneste dag. Får du det? Pizza, sånn kjøpepizza. Da er du lei. Får du det? Jeg har alltid pizza. Hæ? Får du det gratis? Gratis, ja. Ja. Jobber ikke du med noen sånn PC-greier, da? Jeg? Ja. Nei, ikke PC. Jeg jobber med... Elektriske tavler, ja. Altså... Styringssystemer til vindmøller og sånn. Ja. Jævla dritt, altså. Bra faen, jeg kan teppe jævla dritt. Hei! Hei! Nå må det gå litt bedre. Holdning, hva er det? Nå har ranken riktig stilt opp da, det var litt kult. Nei, Globus kunne da. Hvert ikke han er rank. Det finnes ingenting som heter rank. Tror du det er higher ground? Higher ground. Top left mid. Stealer oss! Jern. Du sprayer ned noen. Det ble da deg. Nå vil ikke du ikke devle da, for da hadde jeg sikkert blitt denne her nå. Det var litt stil da. Ja, nå var det ikke lenger da. AWP? Nei. Og jeg er short for han da. Folk er lang, har du sett om? Nå har vi kan høre sånt derfra. Hva er med suiciden? Å, her! Nei! Assist da, jeg fikk assisten. Og liksom på siste shoten har klart det. Nei! Ja. Bazooka, blad. Ja, blad. Ah, kom du. Takk. Det er en suicide. Jeg er litt greie mot russerne. Da man kan... Vindu? Vindu? Ingen ut mid. Flash plan. Å fy faen, det er game i morgen, eller? Hopp, right.
Nei! Det er en lower. Og en higher, med HP. Ok, nå skal jeg søke etter ringer. Beklager at jeg gjør litt nå, men jeg må bare finne ting. Norsk. Norsk. Han fikk vondt, han. Der. Kopper vi den, så går vi inn der. Fikk en kopper i hvert fall. Er det rett fra Google? Sånn. Det er det. Google Translate. Oh, top left mid, bak til tønnen. Nå forsvant han bort mot long, er det sånn? Det skal jo... Sånn ja. Sånn må det, herregud. Hva er long? Ja, det kjennes som at beina litt sånn dunker. Eller låret mitt. Jeg ville liksom bytte navn til det, faktisk. Så mye er jeg mot russerne. Det er kul, da. Ja, nå er jeg oppe på toppen. Hei, skål for den. Global ender. Ja, nederst. Det er bare en piss. Hohoi. Så vi peser og tar i en flaske, og så peser opp i flaske. Our mission is simple. Take them out. Åh, hjemme i alle dager. Flash lang. Hva faen hender? 2-3 lang. 2-3 lang? 2-3 lang, jo. Ja. Så er den over på da. Etter PK. Jeg blir ikke forbanna. Det er en eller annen AFK'd, altså. Ah, jeg er piss. Faen, ikke bra. Å, herregud. Å, jeg har 6-3 short. Short. Åh, blow me. Ok. Wow. Bare se det, Clemson. For da får du ikke bedre stats enn meg. Bomb has been planted. Han var ikke lyd, i hvert fall. Nei, han skjønte ikke hvor jeg var. Du, sorry folkens, jeg var litt stille der, det var ikke meningen, jeg måtte bare lese en liten spalte. Taskehatt, ja. Går fort. Avper igjen? Den egentlig skulle ha mange, da. Det er tross av Globo. Opp noe? Tenk om at Klims er over meg. Til å se global. Fordi det er... En attack er 69 på lang. Og den sa low. Bra. Har vi dette, gutta? Vi føler til at alle sammen står der og venter. I blå kan du boost meg opp.
Vi har en sjanse på at det ikke kommer noen bak meg eller noe med sniv der nå. Ja, står den lang. Holder. Lang. Ass, så ble jeg tatt høyre. Jeg tror du kan gå inn. Siste var. Han sto oppa for pit. Gå, gå, gå. Nice. Når de er på bomb. Han, ass. Takk. Ja, da er det eneste for å stå i språket på en jødefar. Det er også bare copy i samme. Ja, jeg copy-paste. Har du skrivet til noen? Jeg hater russere. Ah. Mm. Ja, du sk... Fungerer til dem da. Eller si noe da. Lower dark. Nedre tunnel. Har dere Steve på engelsk eller norsk? Engelsk? Engelsk. Engelsk. Og knivet har... I hvert fall CS på en norsk. Xbox. Jeg vet, det er uvann. Oi, oi, oi. To med... Helvete. Hallo. Det er noe lang i hvert fall. Kommer lang nå. Åh, Gud. Den er lang. Nå. Fem headshots. Oi, mat. Bom helt av den dritten her, da. Det er bil. To kart. To langt. Helvete, to sykler her, da. Begge to er der. Plan på meg, defuse fort. Løp. Hvor står den? Han er langt borte der. Fast. Han var da oppe, han. Jeg trodde han plantet et annet sted. En identified black male, halla, velkommen. Glenn Min Talking Machine, velkommen. Jeg går unna med deg. Du bare svarer samme helge. Du har vært sånn, er bind det? Jeg skulle nesten hatt det. Jeg har jævlig mange binds, heter det. Nei, jeg har 3 eller 4 eller 5. Jeg har ingen, jeg. At det høres til som ting. Ja, bare binds til ene community-serveren jeg spiller på. Ja. Hva er det en T-spawn? Jailbreak. T-spawn er oppe. Men inn i hele lang igjen. Jeg kan ikke gjøre at du spiller så veldig, veldig. Seriøst, jeg klarer ikke å gjøre noe. Det er fysisk umulig. Hva er bomba? Long. Long av det. Oh, nice spray. Begge to skyter alt de klarer da. Fuck, skjøtt da, Arton. Bomber løpende. Nei, jeg rekker sikkert ikke. Ja, rett bak deg, rett bak deg, rett bak deg! Jeg vet ikke om du kødde meg, men ikke, så jeg vil ikke. Jeg var sånn... Oh shit, det var nesten så... Hadde det vann ikke på bølget, det. Alle håg på bølget. Ikke ta meg, ikke ta meg! Så spør hun Aske, hva skal han gjøre, skal vi se... Ja... Forcer den landet her? Nei, han ser jo... Han kjøpte nades. Nei, han kjøpte full pakke. Mange helvete.
Hva faen? And right dark. To stykker top mid. En lower. Pass på jeg ikke short nå, blå. To shortere. Au. Backrow. Nei, hva er han? Jeg drepte meg selv, jeg. To short. Jeg muter dem med. Jeg er provosert av russisk. Nei, jeg må ta cash eller noe etter det gamet her, altså. Et annet map. En i døra. Longhouse. Du tror han har tatt noe sniper eller noe. Ikke skjøtt meg, ikke da. Det går mid. Jeg har tagget han i hvert fall. Folk mid. Short, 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 short. Kom mange short. Tre eller fire short. Fuck, den er fikk jeg siste gang som jeg tappet han. Den trekker. Stopp, ass. Nice. Åh, oh, ace! Oh! Nei, da er det tyngre av det. Hva er det sitte? Jeg rakk ut å ta av det. Hvorfor skjønte poenget mitt? Hoppa inn da da. Dekke en dritt, jeg sa hopper du carry meg. Hva faen hopper shit deg da? Jeg tror det er P. Redde du der, ja. Fy faen. Hohoi. Skal jeg ta av det? Ja, sikkert. Ja. Akko! Tenk deg alltid stå suicide. Nei, jeg blir lei meg. Jeg blir lei meg. Jeg kan sikkert ta den, jeg. Ellers kan jeg ta den, jeg er pro. Dunkersen. Hvorfor går alt det her når jeg ikke vil gå der? Yes da, her studenter. Kom inn, lilla. Booster deg opp på kassen der. Oh, funny. Å, så fært. Minus 77 short. Ingen A da, av sight. Bomba ligger. Nå er jeg mot min. Jeg skjønner ikke hvorfor treffer ikke den kula der HS. Han sto i døra. Helvete. Hvorfor? På grunn av hitbox.
Klumsy. Han spreng mid, med AV. Pass det. Han laget ut. Short. Ta, skynd deg. Ta. Fort ennå, nå kan løpe, Fatt det for lang. Last AFK, du har bare 3 kills. Get fucking wrecked. Game lock. Det så sånn ut. Ja, det gjorde det. Det er skjøy Globe. Globe ligger over meg igjen. Faen. Det er Globe. Ha, bare ligger over meg, ja. Jo, litt DMG, Le og Lem. Og Supreme. Rippo. Har vi blitt Global etter hvert, ass? Det er chill. Bare skiter og russer og... Ja, men da har man da vært der, da. Ja. Tro meg, det holder ikke med å bare vært der. Jo. Da tør man ikke spille på kontoen, og så må man liksom spille på en ny konto, og så fortsetter det sånn. Og så mister du ranken etter 2 uker. Helst blir det der. Det er longhouse. De fleste som skal komme seg langt med det, pleier å skje pauks. Å, herlig min. ESEA og sånt da. Spiller ikke en god del ESEA da. Spiller stort sett bare face it, ja. Det er samme ting, bare så der kan du vinne faktisk poeng og premier. Betaler du? Ja. Gjør det? Noe må du bruke penger på. Det var 200 på 6 måneder da. Åh, han har tagget opp. Ingen all mid da. Da har du faen ikke løpet. Bomba ligger mid. En igjen, Xbox. Nice. Yay! Ja, ta den til meg. Ok. Men... Ja, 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 ja. Her blir det liv. Nei, høy ble. Jeg har ikke noe det langes. Det er noe som... Hva tar noe? Jeg har gjort mitt, for helvete. Jeg skjønner ingenting igjen nå. 20 kuler bygd opp av han. Det er en mid og en lower. Det er gå B, de går B, fort. Rai. Det er bra. Det er sykt klokka nå, 3.20, jeg har vært oppe i mange timer. Ikke trøtt. Åh, det skal også gå. Nesten, tror jeg. Dam, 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 dam! Yes. Hva er det da? What do we do when it comes for you? Skal i hvert fall ikke si at vi tar opp 10-16. Du skal på jobben så kort tid, ja. Damn! Ja, 2 mid. Hvor jobber du som det? Tror jeg 1 mid igjen det. 3 mid. Sorry, pambalade. Jeg skal ikke gå som døde. Det er en side. Nei! 2 side? 2 side. Ja, det er ikke at den ligger i tunnelen, ass. Nei. Rusher midden og noen. Nice. Sikt på huet, Jogun. Hæ?
Må sikte på huet. Jeg prøver. Det blir nice å spraye, det funker faen også. Med mid. Kanskje han går kanskje ikke. Oh, yay! Sukka blyet! Irin ahoy! Jeg er litt sikker om jeg blir glad på den her i dag også. Altså, jeg har tatt en dag da. Hæ? Da har jeg tatt en dag da. Ja. Ikke over 12. Ja, samme det vel. Så lenge man kommer til Globo. Ja, ja. Skal du etter det da? Face it. Eller gjør som... Eller så får vi ta boosting service. Start med jeg og Clems. Det gikk meg ikke enten her på deg for... Da kan du tjene mye cash da. Kom ut. Jeg vet ikke om mye cash, jeg vet ikke om det er hvert time du må betale for det. 3-4 kill. Da er det burt. Nei! Stete, tror jeg. Nei! Nice try, da. Da, vi bør rekka. Ja. Vi er på statel, ja. Vestene. Ah, nice! Har du til læring så? Åh, statel er heldig, da. Å få gratis pølser etter... det stengte de. Det skal være jævla nice! Åh! Jeg fikk alltid pølser selv om jeg var midt i arbeidstida da. Kim Presa Halle. Jeg hadde en kompis som jobbet på stasjon. Han var litt sleip da, han tok med seg en snusboks i ny og ned og litt sånne ting da. Litt synd å regne med sånn. Men, gratis mat. Det er godt. Jeg hopper knappen, han låser helt. Åh gud, han... Har du allerede bestilt meg nytt da? Jeg har dødkjøpt meg Razer Black Widow... Hva da? Jeg har bestilt meg Kåre. Snakker du om? Tattur. Tattur? Ja. K95 RGB FTV. Jeg har bestilt meg Kåre på 70. Jeg kommer lower, lower. Vent ned, så jeg har lyst til å kjøpe Corsair K70. K70? Det er ganske gull det også. Red switches. Men jeg lurer på om hvordan tasten er da. Om liksom det er andre som jeg har, og om det blir for ekkelt, eller... Får du se noe å kjøpe da? Ikke sant. Ja, nemlig, da kan du kongre. Åh, det er så godt. Åh, nam. Det jeg tror det er... Helt til å se hva som er inne da, det er ikke så godt lenger. Settemsen, Halle. Velkommen. Det er det første mekaniske keyboardet jeg faktisk har. Det er det veldig mange som har lyst til å jobbe med, vet jeg. Jeg har hatt Razer Black Widow før. Hæ? Jeg hadde Razer Black Widow før det. Jeg har Ultimate, den grønne. Ja, bare da kan du gå over til den gruppen her på den. En helt svarte. Ja. Nå er SteelSeries Apex M800. Den har hatt i 3 måneder eller noe sånt. Yes da. Yes, yes, yes. Jeg tror det er Corsair, det synes virkelig litt bra. Let's go! Let's go!